Brylok. Ja. Men først en veldig kort betraktning om debatten. Jeg synes det er, altså, den som ikke kan vise eller forstå de menneskelige siden av denne tragedien i innledningsfasen, kan ikke kalle seg journalist, men en maskin etter min oppfatning. Det er ingenting å skamme oss over at vi på en måte prøvde å føle på hva stemningen var ute i folket på det punktet. Det synes jeg ikke vi skal drive med selvdisking når det gjelder det. Det tror jeg var helt nødvendig, og for oss som også satt midt oppe det, så ble det opplevd slik. Det vi derimot godt kan ta selvkritikk for, og der handler det om systemkritikk, det er at vi og politikerne har behandlet politiet som et kosedyr i alle år. Som pressefolk så lever vi i symbiose med politiet, på grunn av kriminaljournalistikkens innretning, delvis også av de grunner som Lindahl var inne på. Jeg kjenner det svenske systemet. Hele tiden så har spørsmålet om politiet har vært et spørsmål om mer penger, flere mannskaper, det har aldri vært stilt noe spørsmål om effektivitet, eller i hvert fall i liten grad. Det er hele tiden, altså de som gjorde det var på en måte sånn venstre-radikal tullekritikk, ikke sant? Man sitter aldri, noen særlig har aldri sittet noe særlig spørsmål om politiets organisering. Det har alltid endt opp med ressursbruk, og vi har jo selvfølgelig i alt for høy grad også sittet på fanget til Arne Johansen. Her mener jeg at vi har begått, her er det grunnlag for systemkritikk på vår egen side. Hva er spørsmålet til Willock? Jeg er jo meget forbauset, det blir stedet en på den ene punktet jeg er ikke forbauset, og det er at du selvfølgelig angriper Lund-kommisjonen, det unnater du jo sjelden å gjøre. Men jeg tror på en måte ikke at vi skal ta for god fisk mot det du sier. For at vi skal ha en type overvåkning i landet som er basert på ulovligheter, og en system som var pilleråttent, for det var det kommisjonen avklørte, det tror jeg vi skal være glad for at vi har kvittet oss med. Så er det ikke sikkert at vi har fått et godt system etterpå, men det er liksom, det synes jeg er et utgangspunkt. Og så kommer jeg til spørsmålet, for jeg er meget forbauset, når du begynner å si at hvorfor slår vi ikke politiet og forsvaret sammen? Og sier liksom vi må være ferdig med Menstad-syndromet. Er det noe som på en måte går igjennom i de fleste demokratier og rettsstater, så er det jo nettopp et krystallklart skille mellom den sivile voldsmakten og den militære voldsmakten. Historien viser helt klart at hvis vi begynner å blande de to tingene, kommer man meget fort opp i autoritære situasjoner. At man skal ha et effektivt og virkende politi, ja vel, men at det er forskjellige oppgaver, det tror jeg er helt nødvendig. Det er for øvrig ikke bare min oppfatning, det er forsvarsledelsens oppfatning av spørsmålet. Det har jeg drøftet med forsvarssjefen faktisk også med forsvarsministeren for å bo laget på et fly fra Afghanistan. Slik at mitt spørsmål er, hvordan kan du som er tilhenger av en liberal rettsstat ha et slik synspunkt? Du har ikke svar på det spørsmålet uten at jeg først kan tilbakevise den groteske påstanden om hva jeg mener om Lund-kommisjonen. Det vil anbefale deg å lese den her, men det jeg påviser denne her er alt de ulovligheter du taler om, de var avsluttet før man kom med Lund-kommisjonens innstilling, og for anklagen for eksempel mot de to høyesterettsdommere som hadde vært kontrollører av overvåkning de senere årene er uriktige, og Lunds juridiske betraktninger er så forunderlige at jeg er forbløffet over at Dagbladet kan støtte dem, kanskje fordi de ikke har lest dem. Ok, men Lund-kommisjonen er ikke oppe til debatt i dag. Men komme her og antyde at det foregikk ulovlig overvåkning under godkjennelse av den regjeringen hadde en leder, er en fornærmelse som ikke finner meg i. Og det er ikke sant. Det er ikke sant. Altså, vi hadde uttrykkelig bestemt at det var lovlig politisk virksomhet som man ikke kunne overvåke. Og så sier Lund-kommisjonen måtte ikke overvåke AKP-ML, som hadde som formål innenfor revolusjonen i Norge, klart ulovlig. Og så er det noen merkverdige juridiske betraktninger som forklarer at man kunne likevel ikke overvåke dem som ville ha revolusjonen i Norge. Kåre Willoch, du må nesten bare... Ja, riktig. Nei, vet du hva? Et lite øyeblikk. Jeg må svare på spørsmålet også, men jeg må... Men altså, jeg tror ikke vi kan få en lang utgrenning om forskjell mellom forsvar og... Eller også slå sammen forsvar og politi. Du har den innledningen, dette. Altså, alle er jo nå klar over. Du kan ta tre setninger, vær snill. Ja, altså, du har som et eksempel, har du bruken av helikopter. Hvorfor i all verden skal vi ha en helikopterbasis, en system som er slik at politiet er sine, og så har forsvaret sine, og så skal man gå til forsvarsdepartementet, man må gå gjennom den lokale sjefen, og så må gå inn mellomsjefen, så må opp til ministeren, så må nedover og så videre, for å søke om tillatelse og slutte disse sammen. Hvorfor kan man ikke ha det slik at hvis man har en militær gruppering på et sted hvor politiet ikke er til stede, og man møter en terrorist, så kan de gripe inn øyeblikkelig? Hvorfor skal det være et byråkratisk system at man skal gå til den nærmeste sjefen, skal gå til neste sjefen, skal gå til ministeren, så skal
at den andre ministeren skal gå tilbake gjennom mange ledd. Og så har man ingenting å gjøre før hele sabotasjen er gjennomført. Det er spørsmålet om rasjonell anvendelse av de styrker vi har. Vi kan ikke komme tilbake til den situasjonen vi hadde i 1940, der politiet satt som vakt for å beskytte det tyske geværposter i Slåssparken, ja. Hvor de red og besluttet tyske invasjonsstyrker oppover Karl Johan. Kjersti Løken Stavrum bedt om ordet, og jeg har tenkt å gi henne ordet nå. De som har midler til å stoppe en terrorist for å gjøre det, ja. Selv om de ikke er ansatt i politiet. Ok. Løken Stavrum. Men jeg har et spørsmål til Oppmann, som jeg har tenkt å få meg frem på med, og det gjelder Eske Pedersen, eller Emme Storbjørn, siden hun er oppe igjen. Og har blitt så vanskelig, og har vært så vanskelig hele dette året. Og siden alt likevel er så hypotetisk i ettergang, så lurer jeg på om du kan si om du tror at den saken hadde fått den lufta ut av seg som den burde ha fått på innsiden, hvis det ikke var for at Jan Erik Larsen skjønte alle spørsmålet? Nei, Jan-Erik Larsen skrev en kronikk i Aftenposten der han på en måte, han snakket vel ikke om Eskil Pedersen, men alle som hadde vært borte i det skjønte vel at det som lå under her var at nå måtte pressen begynne å ta hensyn. Er det riktig gjengitt? Ja. Og så spør Kjersti Løken Stavrum om det er riktig å si at hvis han ikke hadde skrevet den, så hadde kanskje noen tatt hul på den debatten for lenge siden og blitt ferdig med saken. Det er sabla vanskelig for meg å svare på. Det tror jeg du skjønner. Jeg vet ikke om det hadde skjedd. Du hadde tatt lufta ut av den ballongen. Dette er en debatt som er kjempevanskelig og som har florert veldig, veldig lenge på nettet. Helt uavhengig av Jan-Erik Larsens artikkel, så tror jeg det finnes mye frustrasjon her rundt både i vår meningsmasse, men vi ser jo også mange andre som skriver. Hvorvidt de har en agenda eller ei, det skal ikke jeg uttale meg om. Men jeg tror det er veldig vanskelig å svare konsist på det spørsmålet litt. Altså. Jeg tør ikke å svare på det. For jeg tror ikke du hadde stukket hull i den ballongen. Jeg tror denne debatten hadde vært lenge uansett. Så jeg tror den eneste måten å stoppe denne debatten på, er å være klar over hvilken debatt man faktisk vil reise. For dere tror jeg mange er i tvil. Om man reiser en debatt om Eskil Pedersen, eller om man reiser en debatt om hvordan man agerte på Utøya. Og jeg mener det er forskjell på offeret Eskil Pedersen og lederen av AUF Eskil Pedersen. Det mener jeg to vidt forskjellige ting. Det siste kan man godt diskutere, men å diskutere offeret Eskil Pedersen, det mener jeg er feil. Jeg har lyst til å avslutte med litt av det poenget til Jon Olav Egeland før vi begynte på forsvar og politi. Og det var det der med, det var en tanke jeg også fikk da jeg fikk disse spørsmålene fra redaktørforeningen. Skal vi nå ha en litt sånn ekkel følelse i munnen og være litt flau over denne store kjærligheten og det store hjertet og denne egentlig fine følelsen som vi hadde i ukene etter og tenke at ok, hvis det blir noe terror igjen, da skal vi jaggu kjøre på fra dag 1. Jeg vet ikke om noen har lyst til å svare på det. Sitter dere igjen litt sånn, er det noe som at ok, nå er tiden inne for at vi skal bli litt mer kyniske og tenke at nei, så kan ikke lulle oss inn i denne virkeligheten? Nei, jeg synes det handler om å ivareta nok kompetanse og interesse i redaksjonen med løpende rundt en del av disse temaene som har kommet opp med stor aktualitet i forbindelse med 22. juli. Jeg tror den viktigste utfordringen er det, fordi både politisk og mediemessig, så er utfordringen, den viktigste utfordringen i forhold til denne saken her, er at man før 22. juli satte seg selv at Norge er et så lite land at dette skjer sannsynligvis aldri i Norge. Og etter 22. juli så er fristelsen stor til å si at siden dette har skjedd en gang allerede, så skjer det neppe igjen. Og der er det viktig at vi i mediene faktisk spiller vår del, at vi på en måte er vårt ansvar bevisst i forhold til å ikke gå i den fella, at vi tar med oss den lærdommen som denne saken har gitt oss, og tenke strukturelt videre hver eneste dag på noen stoffområder som vi bør kjøpe litt bedre fremover. Det er min oppfatning. Linda? Det kommer jo aldri bli samme sak igjen. Efter 22. juli så er Norge et annet land enn hva det var innan. Det gikk veldig fort fra verdens beste land til et litet land. Men det er som September 11 i USA. Det kommer att bli helt annorlunda nästa gång. Så det är liksom irrelevant att tro att man kan köra roståg en gång till. Mm. Så spörsmålet är om det gjorde något att man tog uppfasken ett år etterpå? Eller om det hade tagit den för? Men jag kan säga att från utländsk press så paradoxen är att
Utøya blev en god historia för Norge på så sätt att sympatin för Norge blev oerhört mycket större än vad det var innan. Det är ingenting som säger att det nödvändigtvis behövde vara fallet att det skulle bli det. Men Rostågen var väldigt viktiga. Jens Stoltenberg var väldigt viktig på det sättet han gjorde och att han gjorde det annorlunda. Sen måste man komma ihåg att Anders Behring Breivik är gigantisk historia, alltså nyhetshistoria. Jag bara var på Google innan det här mötet och sökte jag på Jens Stoltenberg, 4 miljoner träff. Så sökte jag på Anders Behring Breivik, 118 miljoner träff. Alltså, man kan också titta på Wikipedia-sidan som då handlar om Jens Stoltenberg. Senaste 90 dagarna, 25 000 som har varit inne på den. Tittar man på Anders Behring Breivik, 500 000. Nå plutselig kommer alle armene opp. Og nå etter min strenge NRK-oppdragelse så er jeg tida ute. Men vi er jo ikke i NRK, så vi kan la det gå et par minutter, men jeg sier da er det ikke til noen store spørsmål om livet og verden der ute, men et par korte betraktninger. Hilde Høgsier. Jeg synes at det tenderer til å selvfiske oss i mediene litt for mye. Så det er, hvis man ser på hva kommisjonen la fram, så er veldig, veldig, veldig mye av det er ting som mediene hadde satt fokus på og gravt fram og skrevet om på forhånd. Altså det vi kunne diskutert det var liksom hvor lenge skulle vi vente, og at vi skulle vente til at de avdøde var blitt begravet, synes jeg var en selvfølge, og så har mediene ventet i litt ulik fase før de begynte, men altså hvis du ser hva de samlede store norske medier har drevet av kritisk systemkritikk etter 22. juli, så er det veldig mye. Jeg hadde bare lyst til å si det. Sanghelle, Harald. Ja, du reiser spørsmålet, og Jon Olav var litt inne på det, dette om vi burde nærmest være flaue for våre reaksjoner etter 22. juli. Jeg ville vært mye mer bekymret hvis det første norske journalister tenkte på om kvelden den 22. juli, det var hvor finner vi en syndebok eller to. Fordi at det er en ting som jeg tror vi må være oss bevisst, og det er det at journalister og redaktører er jo heldigvis ikke løsrevet for resten av samfunnet. Vi ble jo også rammet. Altså, vårt samfunn, vår verden, vår trygghet, vår samfunnsforståelse ble jo også rammet av det som skjedde, og da blir vi en del av et kollektiv, og det skal vi ikke skamme oss over for. Det betenkelige ville vært hvis norske medier var så vanvittig fjernt fra resten av stemningene i et folk, at vi på en måte løsreiv oss fra følelsene som 22. juli-tragedien skapte. Og jeg vil si at den som har jobbet med denne saken, og har møtt og sett og hørt en del av de skjebnene, og ikke lar seg berøre av det, har mistet kontakten med seg selv. Og så skal vi selvsagt drive kritisk journalistikk. Det er drevet kritisk journalistikk. Vi kan diskutere metodikk, og vi kan diskutere hvor vi var gode, og hvor vi var middels gode. Men vi må ikke glemme at vi må ha en bevissthet på at vi også er en del av det samfunnet som er rammet, og så må vi gå videre utifra det. Jeg har lyst til å si tusen takk. Kåre Willoch og Helge. Jeg er helt enig. Jeg håper jeg begynte med at det er mye takket være mediene. For det første at vi har fått den informasjonen hele veien. Jeg tror også mediene hadde en veldig gunstig innflytelse på rettssaken. Veldig kort. Solveig? Ja, nei, altså, det som jeg synes norsk, her synes jeg norsk presse har bestått, i den forstand at vi har jo vært veldig opptatt av å ta menneskelig hensyn. Vi har klart å balansere hensynet til de berørte opp mot å fortelle hva som faktisk skjedde 22. juli. Vet du hva? Nå er det en mann som heter Knut Weberg som har spurt folket der ute hva de synes om den norske pressen. Han kommer fra Infact.